fjerde lys. Ja. Synes det er jækla vemodigt hele greien. Nå er det fjerde søndag på advent. Og det er vel sånn som bibelhistorie og sånn som jeg kjenner det, så er vel Jesus kom jo på kors og har ikke tenkt å stå opp igjen for lungt ut på tredje juledag. Så det er, men at det er slik var historien, og det må jeg nesten bare ta med seg videre. Men, vi leter ikke oss vippet av pinnen. Vi skal åpne kalenderen, og vi skal se hvor vi er kommet i dag. Fredrikstad var det. Og Lom ble det. Lom! Ja, det er Arne, nei, hva heter det? Det er Arne Brimi, ja. Han har det kotje, vet du. Du forstår ikke hva han sier. Høres ut som han er lungt på under vatten hele fyret, vet du. Det var noe... Og så tyter han om denne her sjalottlauken, så han her nede i Gud hjelper med alt som han lager. Dessert og kaffe, alt! Sjalottlauk, ja. Han er fin, han er Brimi. Og Lom, vet du, han har fått sin i prest. Ja. Han her... han... Våle Renga-supporter, jeg vet du, han er samme sveis som meg. Han, Einar Gellius. Der er han fått sin skikkelig rasehest, altså. Han, Einar Gellius, vet du, han er jo, han først så skre, fikk han fiken, fikk sparken. Nå er det Våle Renga, vet du, faen hva han har rotet ihop. Og så tok han og skrev bok, Sex i Bibelen. Og han skrev om hele drittet der, alt som skjedde, og da Jesus bredt brød, og hele forbannet drittet der. Nei, han er en frisk, sånn. Og røyke, tror du, men det var sted på trappa som har det til folket, ja, takk for preken, tesing, god, må faka meg passe, det er tre kirker ditt, det er stavkirke, et av de siste stavkirken med Norge, du må ikke ha der Gellius sette fyr i hele drittet på Lom der. Sist jeg var på Lom, så hadde vi med pensjonister med våre... Ja, man har gått Jotunheim på tvers der og hele drittet og kom ned. Men man trenger ikke råd en sommersdag å bevege seg i Lom sentrum. Der er så jævlig med turister og styr og sted. Så står og naser med telefoner og til bilder i de her jævlig hjelpingene. Og så er det redningsaksjoner andre på dag for deg. Glepp ut i der. Og nå har jeg sett opp en jævlig rist nå. Så var det en sånn flog i lim. Der de landet og alle turister kan plukke det opp 2-3 ganger for veka. Turister er nødde å begynne å ta de lite grønne piano. Vi kan ikke bruke statsbudsjettet på redde turister som færre og vase over hele forbannet fjøla. Nei, sånn er det. Nei, neste gang jeg skal til Lom, da ringer min gode venn Arne Brimi, så sier jeg, sleng frem på sjalottlauken, så skal jeg ta med meg meget godt heimbrygg, så skal vi kose oss lugnt inn på fjellsiden. Nei, han er fin. Med sånn lisse slips da. Nei, meget oppgå. Nei, Lom, flotte plass, flotte folk og flott natur. Nei, meget oppgå. Lom, det er jeg veldig glad i.